Jeg skal lese et lite stykke som kalles for «Da eg fridde». Og det heter det at det er Tore Ørjasæter som har skrivet det. Nå tviler jeg på det, for han har en helt annen måte han skrev på. Han var ingen humorist i hvert fall. Men det heter det at det er han som har skrivet det, og da er det kanskje det. Det kalles for «Da eg fridde». Jeg visste nå så eilig vel at han Ola var rasende glad til meg. Men hvorfor han ikke kom og fridde? Ja, nei, det kunne ikke skjønne noen ting til. Han var nå vel aldri så galt at mente at jeg skulle fri og tonom og bevare oss hvert. Nei, skjemme seg rent ut. Og det er slutt sakte være fine jenter. Oss kan ikke la det så mye som kny til oss en gang. Men det var med nøye jeg kunne holde med og ikke kviske til Ola. Det var ingen jeg likte så godt som han. Jeg tenkte etter om en har noe særskilt å vande meg for. Men mener du fann noe? Å nei, om jeg gjorde. Ja, vel visste jeg at det var penere igjen til byggen enn jeg. Men så rent uskapelig var det ikke jeg heller, så mye enn å sette meg i spien. Og dertil så kom jeg til arve en grann, og den plar å rekne på såret guttene må vette. Bra vet du ikke folk var de fleste i slekten mine. Og jeg selv, ja, jeg kunne på en topp i dem på fingrom da jeg var 10 år gammel. Og mange ganger på skolen, da svarer jeg så hoggende godt at læreren kom bort hos meg, klappet meg på aksel og sa «Det var rett, Anne-mor. Seg det bare litt høyere. Du kunne ikke sagt noe bedre», sa han. Så jeg var da saktens ikke noe nødt heller. Men jeg var skjærende overgivet over at ikke Ola så alt dette og kom og fridde på øyneblinken. Men han kom ikke. Jeg bya, og jeg tykte synd til meg selv og alle de jentene som må gå den skjærsiden og bye på den de like skal komme og fri. Og en gang, ja, da har jeg så ned forrent meg og lagt til å fritt selv. Men da ble det rart kaldt og redselig. Og jeg løte sier med meg selv at skap du nå ikke gale en annen mor. Du må da akte det lite, vet du, og huksa at du er da i kvinna. For det står skrivet i de bøkene der det står skrivet om den unge kvinna at hun skal lade seg velge. Er det ikke uhyggelig og høyre på slikt. Det er akkurat som når de kommer inn på en krambu og de legger fram varen og sier behag at velge. Ja, jento. Det er ingen rå med de. Og fær, la oss velge da. Men jeg var mer og mer hugget på Nola. Og på slutten da burde jeg kanskje folkeprat eller skamme over at det ikke setter den kvinnelige brukskapen høyere. Først jeg råka Nola, så sa jeg «Jeg vet ei som liker det så godt det, Ola», sa jeg. Og da løt Nola skjønne, for det var ingen nærere med den stunden enn jeg. «Ja, er det Mari det da?» sa han. «Å nei da, det er ikke Mari», sa jeg. «Ja, men hvem er det da?» sa Nola. «Åh, det er nok hun som står den nede og snår seg.» Jeg var litt rød med en sommer, men seias løte. «Ja, og men du vær store min, så glad som han Nola var.» Han spratt opp, tog meg i armene og sa «Gud velsigne deg, Anne-mor, for du sa dette. Jeg har vært glad til det hele tiden. Men jeg har aldri torst å sagt det, for du er alt for god jente med du, Anne-mor», sa Nola.
Men da helt jeg bare hånda opp for munnen hans. Og så sa jeg at har du ikke noe annet å si, så kan du tie stille. Men så lykkelige som oss har vært hele tiden etter den dagen. Og den lykka har vi ikke fått hvis det ikke har hatt imot og mannskap åt meg og fridd selv.